I oppgave 1.15 tegnet koordinatsystempunktene A1,1, 1,1, 7,1 og 3,4. Er vinkel ACB spissrett eller stump? Nå skal man først legge en trekant oppå her. ABC, tilbake. Vinkel ACB. For meg så ser den ut som den kan være både rett og stump. Spiss er jeg usikker på størrelsen, så jeg tar og måler vinklene trekant. Hvis vi ser på den vinkelen vi får her oppe, størrelsen, så er den 86,88. Den er 36,87, og den er 56,31. Og svaret på den er at vinkel ABC, nei, ACB, forsiktig, jeg tror jeg skal flytte det dit. Og så står det da i oppgave C, speil ABC om y-aksen, ja, det skal vi få til, og kall punkten A-merket, B-merket, C-merket, ja, det er greit. Speil ABC om x-aksen, kall speilbildet av hjørnet. Ja, det vil jo ikke virke i GeoGebra at vi får de navnene, men vi kan jo speile den uansett. Og vi får da A1-merket, B1-merket og så videre. Oppgave E, hva kan du si om vinkler og sider i trekantene? Ja, vi kan jo måle. Men det vil jo være sånn at de sidene som hører sammen her, de vil være like lang. Og de vinklene som hører sammen også er like stor. Ja, her får vi det på utsiden. Så det gidder vi ikke å vise. Samme der. Så det vi kan si på oppgave D da, det er at de sidene som hører sammen, de er like lange. Oppgave 1.15, fil, lagre som 1.15.